Du skal ikke være lei deg hvis du har større problemer enn mange andre. Det som er ditt store problem nå, kan senere bli din livsoppgave. Du kommer til å finne en vei ut av problemet ditt. Og da kan du hjelpe andre som sliter med det du pleide å slite med. For eksempel vet jeg om en som hadde en del psykiske problemer. Og han fikk stor hjelp i å være ute i naturen. Og senere så stiftet han eget firma. Og nå tilbyr han turer ut i naturen til pasienter på en psykiatrisk klinikk. Og jeg vet om ei som ble mishandlet i parforhold. Og hun kom seg ut av det forholdet, og hun begynte å studere juss. Og nå hjelper hun andre som blir mishandlet. Hun hjelper de juridisk. Det å brenne for noe, det gir livet en dypere mening. Og sånn sett så er alle problemer en gave i gråpapir, fordi de kan bli din livsoppgave.